Schotten is komen te staan. Het is niet te geloven, maar waar. Het sneeuwt hier ook op de ijsbaan. Het is koud, weinig publiek. De ene laatste schaatsafstand, de 1500 meter voor de heren. De dag dat het met Nederland moet gebeuren. Het vriest hier bijna 8 graden. Het ijs is ook koud, 5,3. De sneeuw wordt aangeduid in die 85% vochtigheidsgehalte. En de dikte van het ijs is op 3,5 centimeter daar neergezet. Het waait hier vrijwel niet. Als ik naar de Olympische vlaggen voor me kijk, kan ik dat ook constateren. Er staat een halve meter per seconde. Over de kwaliteit van het ijs valt hier van boven niks te zeggen. De sneeuw valt erop en blijft erop liggen. En de ontzettend aardige, maar niet ter zakenkundige Joegoslavische ijsmeesters hebben weer een leger van die oranje pakken ingezet om nu met schuifjes het ijs schoon te maken. Zo ziet het er hier uit. Daar is onmiskenbaar de Nederlandse clan supporters die nog altijd hoop hebben. En zoals gezegd, het motto vandaag nog maar eens van komma. En wat te denken van de grote Amerikaanse televisiemaatschappij ABC. Daar is ook iedereen zeer boos op het ogenblik. U kijkt inmiddels naar de loting van de 1500 meter heren. En daar zaten wij op te wachten, want daar gaan we ook aan beginnen. Kajaan Engelstad en Wolfgang Scharf openen. Magnussen Klepnikov, Vergeer Hofman, Van der Duim tegen Sascherin en Bokjev van Helden. Dat is het eerste quintet. En dat zijn allemaal goede ritten die we hier zo direct kunnen gaan verwachten. Vergeer dus en Van der Duim al vrij spoedig. Ik vertel u erbij dat na het zevende paar de baan schoongemaakt zal worden. Ik durf niet te zeggen dweilen of schaven of poetsen of vegen. En daar zijn de ritten 6 tot en met 10. En ook die ritten mogen er zijn in eerste instantie tenminste. Valk Larsen tegen Schalei, Hamaya Tomets en dan, misschien wel de koningsrit van vandaag, Erich tegen Boucher. Nilan, waar de Nooren nogal wat van verwachten, tegen Jäger. En Bengtsson, de Zweed, tegen Hatschief, de Oostenrijker. En het prepareren van de baan na de zevende rit, ja, ik weet niet of we daar inderdaad vanuit mogen gaan dat dat ook doorgaat. Want gezien de weersomstandigheden zou het ook wel eens zo kunnen zijn dat we gewoon met die schuivertjes voortdurend actief blijven. En dat de wedstrijd gewoon doorgaat. Vervolg van de wedstrijd, Junel tegen Nitile, Coates tegen Hendrickson, Richmond, Paganin, Dietl, ver naar achteren. Dietl die, moet ik even in mijn eigen papieren kijken, want hij is alweer weg tegen Carbis rijdt. En dan komen we weer in de Oost-Aziatische geledingen zoals we dat al dagenlang hebben meegemaakt. Met attentie nog even voor rit nummer 19 wellicht, Tibor Kopacz, de Roemeen, tegen Andreas Lemke, de West-Duitser. Hoewel Kopacz zijn roem niet heeft kunnen waarmaken eerder deze week op de 5000 meter die hij zeer matig reed. Ik denk dat het seizoen voor hem allemaal een beetje lang is geworden. Og det snør også her på skøytebanen. Men det vil vel neppe bringe noen særlige problemer. Det betyr jo at isen ikke kan vannes. Det skal prepareres etter hvert sjuende par, altså sjuende, fjortende. Det prepareres på den måten at man tar vekk snøen rett og slett med disse primitive måkene. Og det betyr jo at det blir en enda større fordel enn vanlig å gå I en av de første parene. Og da det altså like før vi skal sende det første paret av gårde da. Vi skal jo veksle I dag mellom langrennsarenaen og 1500 meter. Så det kan hende det blir noen korte snutter dere får se. Men I første omgang så skal vi ha hele Kai Arne Engelstad til mål. Og vi skal ha ham godt I mål. Vi som sagt optimister. Vi har Kai Arne Engelstad I første par. Vi har Rolf Falk Larsen I sjette. Og så har vi Bjørn Nyland I niende par. Og vi klar med Engelstad, og han må nok helst ned under 2 minutter for å være med I medaljestriden. Urolig på startstreken. Starteren vil ha dem inn I ny posisjon. Men det sterke løpere å konkurrere med. I annet par I dag får vi for eksempel Sergei Klebnikov, mer kjent som sprinter, men han ble nummer 2 I det russiske mesterskapet, og det betyr at han god. Det store paret kanskje det fjerde, med Hilbert van der Døym mot Viktor Schatscherin. Men vi skal også merke oss femte par, sjette par, sjuende par, åttende par med Gaetan Boucher, og niende par med Bjørn Nyland. Men da skulle det meste være gjort. Dette Wolfgang Scharf. Han 23 år gammel. Falt på 500, ble nummer 21 på 1000 meter.
unnskyld, 28 på 5000 meter, og det vel ikke stort vi får se til han I løpet, håper jeg. Kai Arne Engelstad bruker sin hurtighet her på den første langsiden, går helt opp I ryggen på Wolfgang Scharp, og du har skjema klar til 1.59 eller rundt der omkring. Jeg har rett på nøyaktig 2 minutter med åpning på 26 blank. Og så kommer Engelstad her, 3 runder igjen da, som vanlig når han ferdig med de første 300 meterne på 1500 meter, leder klart, går pent og åpner på 25.1, og det fort. Ja, det 9 tiendeler under det skjema. Og så går han en nydelig sving, Engelstad som kvalifiserte seg ved å stille opp I allround-mesterskapet og være blant de 3 beste der. Nå sklir han ut skjærene der borte på vekslingssiden. Det ser ut som at går et bra løp, kommer godt inn I yttersvingen også, har fått taket på det, rytmisk og fint, og han viste jo på 1000-meteren der han tok bronse at han kan stå distansene ut nå. 2 runder igjen når Engelstad nå kommer til mål. Leder med 20 meter på skjarf, passerer der på 55.1 og har 30 blank I rundetid. Og han ligger altså da 1,4 under skjema til 2 minutter. Så ser det ut som han kanskje begynner å få litt problemer. Det en vanskelig runde dette her nå, spesielt for en mann som ikke særlig vant til å løpe lenger enn dette. Jeg synes han holder tempo brukbart inn mot innersvingen. Der måtte han vel hvile litt på det ene skjæret for å komme skikkelig inn. Kommer litt ut fra snøkanten nå også. Begynner altså tydelig å bli litt sliten Engelstad. Har åpnet hardt. Skal vi se om han holder tempo sånn noenlunde. Og hvordan det går på den siste runden. 1.26.7. Det 31,6 I rundetid, og da han bare 3 tiendeler foran skjema til 2 minutter. Og så det ikke mye krefter igjen for Engelstad der borte. Prøver å få baken ned på, prøver å kjempe. Han flink til å kjempe, Engelstad, og han stivner sjelden, men fryktelig sliten ved inngangen til svingen nå. Han har vel ikke helt fått klaff på slutten av dette løpet her. Må opp med armen igjen for å få tyngden bakover I siste sving, og så skal det kjempes mot mål. Men jeg redd dette ikke noe vinnerløp allikevel. Men det har jeg sagt nesten hver gang det har vært vunnet noe fra første par. Og Scharf tar litt innpå på slutten, og Engelstad får 2.00.59. Og 2.02.64 på Scharf. Vi kommer snart tilbake med flere gode løpere over til langrennsstad. Wat ik had gehoopt en gedacht dat we in de 1.58 regionen zouden kunnen komen vandaag. U ziet ook het gebaar van Engelstad. Hij schudt het wijze blonde hoofd. Zoiets van, ja, dat zal niet genoeg zijn. In de volgende rit krijgen we een aardig optreden. In Diervoegen dat daar Sergej Klepnikov in de baan komt. Een man die we toch alleen maar op 500 en 1000 meter hadden verwacht hier. Maar tijdens de Olympische kwalificatiewedstrijden op de kunstijsbaan van Moskou. En die wedstrijd vond plaats een week voor de Olympische Spelen. Bleek ineens dat Klepnikov op die 1500 meter ook goed doorkwam. Ik ben benieuwd, de kracht heeft hij ervoor. Zijn tegenstander is Hans Magnussen, dat is het trainingsmaatje van Tommy Gustafsson. I ytterbane mot Hans Magnussen fra Sverige. Klepnikov fikk 500 meter, han løp 1000 meter, han løp den godt, der ble det sølv. Han har 1.59.72 som personlig rekord satt I år, 28 år gammel, fjorårets sprintverdensmester. Eller sprintverdensmester for 2 år siden. Setter av gårde I kolossalt tempo der på vekslingssiden, første startlangside. Går fra Hans Magnussen, som ble nummer 21 på 1000 meter og falt på 500 meter. Det var han som gjorde det. Og jeg tror ikke Magnussen har stort å stille opp mot Klepnikov her. Så får vi da se om denne tiden til Kai Arne Engelstad god nok. Jeg tror det ikke, men vi får en god målestokk nå. 24.7 åpner han der gampen der på. Det 4 tiendeler raskere enn Engelstad. Det en rask åpning. Men så han også en av verdens raskeste på 500 meter, og så går han over til den gamle russiske måten å løpe 1500 meter på, med begge hendene på ryggen, må ned og justere litt på balansen, går nydelig og mykt denne svære mannen på nesten 100 kilo. Teknisk fint, så sklir han langsida, begge hendene på ryggen, sånn som russerne gikk midt på 50-tallet, og passerer på 54.6, og det fort. Det 29,9 I rundetid, og det et halvt sekund foran Engelstad. Skal vi se om han kan stille opp mot Engelstads ganske sterke tredje runde på 31,6. Men så hadde vel Engelstad en svak siste runde? Ja, den var på 33,8. Ja, det I svakeste laget. Det burde nok vært sekunder raskere. Klepnikov da, taper han eller vinner han til Engelstad på denne runden. Må han ned med en arm. Begynner å bli litt stiv, vi ser det. Venstre hånden vil ikke ligge I ro. Passerer han på 1.25.7. Det 31,1 I rundetid,
Og da han nøyaktig sekunder foran Engelstad. Og så skal vi se om Klebnikov holder, om han holder bedre enn Engelstad. Det kan se sånn ut. Han taper i hvert fall ikke et helt sekund her på siste rundt til Engelstad, så mye er sikkert, hvis det ikke skulle skje noe helt eksepsjonelt med han nede i svingen. Stiv er han, men han går vel minst like fort som Engelstad. Og vi får dagens første tid under to minutter, tror jeg. Ser han kjemper og har det vondt, og det butter imot her på slutten, men han kommer under 1.58,83. Ja, ja. Og 2.01,26, og tilbake til langrenn. Dat het sneller kan dan Engelstad straks aangaf met dat mooie gebaar van nee. En met vier man in de baan gehad hebbende, hebben we een pure sprinter op het ogenblik op de kop. Wat een schitterend beeld is dit. Ja, het is een prima prestatie van deze Klebnikov. Het betekent voor hem een persoonlijk record. Het is ook een nieuw baanrecord. Dat was de tijd van Engelstad trouwens ook. Maar Klebnikov verbetert dat dus. Baanrecord dat vorig jaar bij het WK junioren was gevestigd door Bobrov, die gewoon niet meedoet. Deze man wel, André Hoffman uit Oost-Duitsland. Vijfde op de 1000 meter eerder deze week. En een mannetje die echt er wel wat van kan. En daar rechts boven in uw beeld is een tegenstander en dat is Hein Vergeer. Hein Vergeer, die dit seizoen voor zover het op onderlinge confrontaties aankwam, de beste Nederlandse 1500 meter rijder was. Op grond daarvan ook terecht is ingeschreven voor dit nummer hier op de Olympische Spelen. En de jongen die het tot nu toe, nou laat ik het zo zeggen, minder teleurstellend heeft gedaan dan de rest van de Nederlanders. Hein Vergeer en André Hoffman, beide mannen die dit seizoen met hun 1500 meter goed bezig zijn geweest, allebei dit seizoen een nieuw persoonlijk record hebben gereden. Vergeer 1.57.4, Hoffman 1.55.5 en allebei op de baan van Davos. Met tredje paar her på skøytebanen, det så vidt vi ferdig med de første 300 meterne der, og så det Hein Vergeer fra Nederland som går, men Andreas Hoffman åpner fortere, 24.9. Det var to tiendeler svakere enn Klebnikov, to tiendeler hurtigere enn Engelstad. Og Hoffmann er altså en av de østtyskerne som vi alltid er litt oppmerksom på. Nummer 11 ble han på 500 meter, nummer 5 på 1000 meter. Han har en personrekord på 1.56,11. Berger har gått på 1.57,42, så det er et sterkt par dette også. Men østtyskerne har en tendens til ikke å greie å fullføre distansen. Nå er det to runder igjen, og Hoffmann har 54,8 altså. Ja, og det er 29,9 på runden, og det er bare to tiendeler etter Magnusson, og det er tre tiendeler bedre enn Engelstad. Ja, og du mener Klebnikov selvfølgelig. Klebnikov. Som leder med 1.58,83. Skal vi se, begynner å butte imot for André Hoffmann der nede. Det kan se sånn ut, ja. Han er veldig interessert i om Ferger kommer, og det gjør Ferger. Og jeg tror ikke det er fordi Ferger løper så spesielt sterkt, men det er fordi Hoffmann nå begynner å falle av. Hoffmann passerer likevel først på 1.26,7. Da måtte han opp i 31,9 i rundetid, og da var han nøyaktig likt med Kai Arne Engelstad. Og nå kommer Ferger. Hoffmann har fått kul på ryggen, tyngden frem på skøytene. Ferger går fra ham der borte, men Hoffmann har altså siste indre. Det kan hjelpe ham i dette som kan komme til å bli et meget jevnt løp, for da holder Ferger ham gjennom yttersvingen nesten. Hoffmann kommer allikevel først ut på oppløpstiden. Vi skal huske tiden til Engelstad på 2.00,59, men det er ikke noe sterk siste runde dette heller. Hoffmann greier å holde seg foran og er inne på 2.00,23. Og begge to går inn foran Engelstad. Det vil si Ferger er helt likt med Engelstad. Ja, vi vet ikke riktig hvordan dette kommer til å ende nå, men det er i hvert fall helt sikkert. Det så vi i første par at her blir det jo ikke noe seier til mannen som startet i første par i dag. Det det Sergei Fokitschev på 500 som har greid, Thomas Gustafsson på 5000 og Andrea Sjøne på 3000 meter. Og Engelstad altså nå nede på delt tredjeplass, André Hoffmann på andre plass med 2.00,23. Og så kommer da det mange har karakterisert som det store paret, nemlig Hilbert van der Døym mot Viktor Schatscherin. Viktor Schatscherin, verdens beste all-round-løper med verdensrekord sammenlagt.
og en personlig rekord på 1.54,36. Verdensrekorden innehas av Igor Sjelesovski, satt i Alma-Ata i fjor, på 1.54,26, men det er løpt fortere. Andrei Bobrov har løpt på 1.53,22 i et stevne som ikke er godkjent for rekord. Det må nemlig anmeldes en viss tid i forveien. Så klart for Van der Døym i indre bane og Tjatsjerin i ytre. Det fjerde paret. Klebnikov har vært nevnt blant de store favorittene, Kai-Arne Engelstad, disse to som løper nå. Og det har også vært nevnt Rolf Falk Larsen i sjette par og Gaetan Boucher i åttende, ikke minst. Klar? Nederlenderne er uhyre spent på Van der Døyms form. Stiller i indre bane her altså i nederlendernes oransje trøye. Disse lekene har jo vært en katastrofe for Nederland, som jo ikke har noe skisport å falle tilbake på når det gjelder å høste medaljer. Det er bare skøyter. Og her åpner Tjatsjerin veldig sterkt. Det er nummer 6 på 1000 meter Tjatsjerin. Så kommer de ut på oppløpsside temmelig likt, men det ser ut for meg her som Van der Døym er litt grann foran. Nei, det er Tjatsjerin som er foran i det de kommer fram til passering her på 25-1. Det var samme åpning som Engelstad, altså fire etter Klebnikov. Men der fikk jo Klebnikov mye gratis takket være sin hurtighet. Og så siger Tjatsjerin godt der borte og siger innpå Van der Døym, som vel hører at han kommer og legger inn litt ekstra ytre. Det gjør han absolutt. Og Tjatsjerin vil nok så vidt beholde ledelsen sin, men han har ikke øket noe. To runder igjen når de kommer til passering nå. Dette er jo to stykker som vi vet holder distansen helt ut, og der passerer Tjatsjerin på 54,9. Det er 29,8 i rundetid, der han tre tiendeler etter Klebnikov, to tiendeler foran Engelstad. Og nå er det skal gjøres da, Van der Døym. Nå sparker Van der Døym kraftig fra på vekslingstiden der borte for å ta igjen noe av det han har tapt i Tjatsjerin. Men det ser ut som han vil komme på etterskudd ut på oppløpssiden denne gangen også. Ja da, Tjatsjerin tydelig foran. Jeg ser ikke svingen der nede. Nå begynner jeg å skinte løperne på oppløpssiden. Jeg har det samme bildet som dere for øvrig. Og Tjatsjerin leder så vidt der til passering, men Van der Døym har begynt å kjøre opp. 1.26,3. Det er 31,4 i rundetid. Det er 6 tiendeler etter Klebnikov. Det er 4 tiendeler foran Engelstad. Så skal vi se om disse greier å avslutte bedre. Det ser ut som det går den beste siste runden til nå, tror jeg. Og Tjatsjerin ser ryggen til Van der Døym. Det kan være to medaljevinnere som er ute og går her. Men hvilke medaljer de skal få er helt uvisst. Og hvem av dem som skal bli best er også helt uvisst. Det spurtes mot mål, og Van der Døym kommer opp nå og sliter seg opp på siden av Tjatsjerin som svarer. Og det blir vel så vidt Van der Døym foran. Går inn på annen og tredje plass. Over til langrenn. Minuten met een voorlopig derde plaats, maar een prima gereden rit van Hilbert van der Duim. Met op het juiste moment nog het uitbuiten van de kracht op het laatste stuk. Hij kon het nog, hij deed het ook. Prima. Ja, met laatste dat, met name dat laatste gedeelte was goed. Die buitenbocht uitkomend, toen hij nog een kleine achterstand had op Tjatsjerin, die vrij leeg leek. En toen trok Van der Duim nog even de reservekraan open en zette echt mooi aan voor een goede finish. Kijk maar. Dit zijn die laatste meters. En op karakter duwt hij hem daardoor. Allebei die hand naar voren. Van der Duym 2. En hier is Hans van Helden. De houder van het Nederlands record nog altijd. 1.55,61. En dat dateert al uit 1976. 36 år gammel. Vinner av 1500 meter i Europamesterskapet i Larvik. Og følgelig er han nødt til å regnes med blant favorittene. Han går mot Oleg Bortsjev, som er russisk mester på distansen i år. Da slo han Klebnikov. Så dette kan også bli et par med tider ned mot Klebnikovs 1.58,83. Det er nok en bra tid. Kan utmerket godt være vinnertiden. Det ser i alle fall ut til å være en klar medaljekandidattid. De står rolig på startstreken. Bortsjev i indre bane. Startet på 5000 meter, der blir han nummer 5. Van Helden har også vært med hele veien. 24 på 500, 18 på 1000. Og nummer 11 på 5000, Hans Van Helden i disse lekene. Han var jo bronse fra olympiske leker i Innsbruck, da Jan Egil Storholt vant. Klar.
Der kommer de av gårde. Og bare for å ha sagt det, det så lett å skrive Nederland bak Hans van Helden. Han representerer Frankrike. Skal vi se på disse to? Hans van Helden er jo en langsom mann, og det er ikke noe vanskelig for Bortsjev å gå i ryggen på ham og ta ledelsen. Og Bortsjev er vel så god at det skal mye til for van Helden å ta igjen hele den ledelsen. Er litt uredig Bortsjev her. 25 blank passerer han på. Ja, det er et tiendel hurtigere enn den foregående par med van der Deim. Det var jo et jevnt par, og de hadde vel en brukbar siste runde også. Den var på 33-4, nesten 33-5. Ja, den bør nok gås på en 32 og noe en siste runde i dag hvis det skal bli gull, tror jeg. Jeg ser at Bortsjev har visse problemer med balansen. Går i ytre langt foran Hans van Helden, som allikevel har kontakt, men kommer til å få ruseren foran seg på vekslingssiden. 54-6, rask runde det der. Ja, det er 29-6 i rundetid, og det er samme passering som Klebnikov. Og nå må i hvert fall Hans van Helden begynne å sparke kraftigere fra hvis han skal henge med på dette kjøret. Bortsjev altså rolig, prøver å balansere med begge hendene på ryggen, noen meter på hver langside. Nå er ikke helt i balanse gjennom svingene, så det der, der måtte han gli langt ut. Det tyder på at han begynner å bli sliten, han også. Han har jo åpnet kolossalt hardt. Passerer siste gang på 1.25,8. Og har 31.2 i rundetid, og da ligger han ett tiendel etter Klebnikov. Så skal vi se da om Bortsjev greier å avslutte sterkere enn Klebnikov. Han holder stilen bra der borte, er ikke fullt så sliten som Klebnikov, og så kommer også Hans van Helden kraftig bakfra, men kan ikke ta igjen russeren. Det kan bli jevnt. Hvis Bortsjev nå begynner å stivne, Hans van Helden er nesten rett i ryggen på ham, og vi ser Bortsjev er stiv. Hans van Helden jobber hardt mot mål, vi husker Klebnikovs 1.58,83, og den greide de ikke. Men det var altså bare 600-deler om å gjøre for Bortsjev. Og Hans van Helden inn på en tredjeplass og beviser at innsatsen i EM ikke var noen tilfeldighet. Over til langrenn. Så fantastisk er det teknikk fra de bochtenbeheers. Dat het gewoon ja, al jarenlange lust voor het oog is om naar te kijken. En hij kan het ook, hè. Op zijn 35-jarige leeftijd heeft hij nog altijd de kracht en de conditie om die techniek te vertalen in hoge snelheid. En dat tot het eind toe vol te houden en op het juiste moment inderdaad die versnelling erin aan te brengen. Want hij laat die tegenstander gewoon gaan in het begin. Denkt, allee, ik kom alweer wanneer het mijn tijd is. Nou, die tijd komt dan hier op dat laatste stuk met die laatste binnenbocht net gelopen. En dan komt hij van Helle toch weer op een fantastische tijd uit. En rijdt hij waarachtig weer Hilbert van der Duim eraf. Hoe is het mogelijk? Ja. En hoe denk je dat dit in het Nederlands kamp aankomt? Dat is een moko, hoor. Oh. Van Helden. Derde plaats tot nu toe. En hier gaan we meteen door met weer een grote. Hier is Frits Galei en hij rijdt tegen Rolf Valklarsen. Ja, eens even zuchten hoor dit. Nou. Ja, dat was Frits Galei. Foute boel. Een soort second dribbel. Ik moet eerlijk zeggen dat de mijnsmaak, vooral bij die vorige rit, vond ik dat heel opvallend. Dat die starter erg lang wacht met de schieten inderdaad. En dat is het nadeel, die starters doen het niet allemaal op dezelfde manier. Ja. Van der Lars is uit vorm trouwens, hij heeft dat zelf ook gezegd. Ik heb dit Olympische seizoen niet goed opgebouwd, maar wat doet de man uit Weesp? Dette kan jo være vårt siste håp da. Og Rolf Falk Larsen vet at skal han ha medalje, så må han ned under 1.59,39. Han burde være i stand til å greie det. Klar? Der kom de av gårde. Og så har Rolf Falk Larsen blinket seg ut den brede ryggen til Fritz Skalei foran der og prøver å ta innpå. Det ikke så lett, men nå har han greid ved inngangen til svingen. Avhengig av en knallåpning nå, og så holde helt til mål. Det eneste som har vært svagt med de tre løperne som i teten nå, det siste runden på over 33. Men åpningen har jo til gjengjeld vært kolossale. Og så går de likt fram til første passering her på 25-5, kan virke i svakeste laget. Det var dagens svakeste åpning, og det 8 tiendel etter Klebnikov. Da Rolf Akarsen litt grann problemer i innersving der, den går jo raskt. Skalei kommer sigende med lange skjær bak ham. En stilig løper Skalei også. Og har vel peilingen på Falk Larsen her og kommer til å overta ledelsen ut på langsiden. Rolf jobber litt tungt, synes jeg.
er litt liten ned på isen liksom, og må slite for å holde følge med Skalei som passerer først på 55-4. Og det er 29-9 i rundetid, og det er stadig 8 tiendeler etter Klebnikov. Og nå, Rolf Falk Larsen, må du gjøre noe, for ellers får Skalei for langt forsprang, og så spørs det om Rolf har noe å gjøre det med. Han greier ikke ta innpå, og jeg synes det ser ut som Skalei går bedre enn ham, fortere enn ham i alle fall, og Rolf Falk Larsen kommer på etterskudd nok en gang ut på oppløpssiden. Han er innen rekkevidde av Skalei, men da må han kjøre på, og jeg synes Skalei virker piggere enn Rolf Falk Larsen. 1.27 blank på Skalei. Det er 31.6 i rundetid, og det er 1,3 etter Klebnikov. Det er svakere enn Engelstad. Og så slåss de om hundredelene der borte. Rolf Falk Larsen må vike. Det kan være dyre hundredeler. Skalei blir litt grann forstyrret, men ikke hindret. Og det er helt klart at Rolf Falk Larsen kommer ikke opp i tettsiktet med dette løpet. Det spørs vel også om Skalei gjør det. Han avslutter riktig nok bra og har krefter å spurte med, men han må under et stykke ned på 1,59 for å greide, og det gjør han ikke. Og Falk Larsen 2,01,65. Og Skalei 2,00,14 og inn på sjetteplass. Skyver foreløpig, ja ikke foreløpig, definitivt Kai Arne Engelstad ut av poengklasslisten, altså ikke Rolf Falk Larsen. Det ser ut som vårt gode humør i dag muligens nå bør forta seg noe etter hvert. Men vi gir ikke opp håpet. Vi har Bjørn Nyland i niende par, og i alle fall så er det moro å se såpass mye bra skøyteløping. Vær så god på langrennsarenaen. Inderdaad goed bij op een vierde plaats op dit moment, maar het is niet genoeg, want het gaat nu eenmaal bij Olympische Spelen om 1, 2 en 3. En daar vallen we weer buiten vandaag. Stand van zaken, Klebnikov van de leiding, Bokjev op de tweede plaats en, jawel, de oude maestro Hans van Helden op de bronzen positie voorlopig. Dit is inmiddels Kimiro Hamaya, de Japanner, die in de zevende rit rijdt. En zijn tegenstander is Nicky Tomets uit de Verenigde Staten, de man die van de week nog vierde was op de kilometer. Ja, en toen werkelijk dood ging tijdens de laatste 100 meter en juist op dat punt van Kai Arne Engelstad verloor. Maar hij kan een goede 1500 meter rijden. Reed drie weken geleden in Davos een vlekkeloze 1.55,5. En riep toen, maar welke Amerikaan doet dat niet, ik ben klaar voor de Spelen. Hamaya wipt die bocht door. En hier zijn de openingen van de twee jongens die net voor het ijs schoonmaken rijden. 25-7 om 25-9. Dat valt dan niet mee. Thomas is een van die Amerikanen die niet naar Diane Holm wil luisteren. En een eigen coach heeft, Corby. Die coach is hier op eigen kosten naartoe gekomen. Nadat er een grote splitsing in het Amerikaanse kamp heeft plaatsgevonden. 700 meter. Nicky Thomas 56-4. En Hamaya, de Japaner, 56-6. Dat is niet hard genoeg om voor een medailleplaats in aanmerking te komen. We gaan naar de 1100 meter. De Japaner houdt het nog aardig vol, zeker. En hier gaat Tomets in 27-7. U weet inmiddels dat je in de 1.25, 1.26 moet doorkomen op 1100 meter om nog enige kans te houden. Nicky Tomets is om Hamaya heen. En eens kijken of hij zijn race weer zo vreed opgebouwd heeft als bij de kilometer. Op. Het ziet er iets beter uit, maar het zal toch ook boven de 2 minuten zijn wat de Amerikaan hier doet. Een tiende plaats voor hem, op het ogenblik 2, dubbel blank, 77. En voor Hamaya 2-0-3, 72, die staat nu 14e. Klebnikov, wie had dat gedacht? Weet u nog, gisteren zei Haydn of Klebnikov of Boucher. Dus daaruit kan je concluderen dat de specialisten nog altijd het roer hier stevig in handen hebben bij de Olympische Winterspelen op de schaatsafstanden. En het lijkt me zo toe
dat dat een aardig onderwerp is voor Jan en Egbert, die we van deze afstand af groeten. Hoe is het toch mogelijk dat de allrounders hier van die specialisten gaan verliezen? Aan jullie, Hilversum. Seier fra et internasjonalt sammenlagt mesterskap på 500 meter, jeg, hvor han har stått på seierspallen, bortsett fra i de kanadiske mesterskapene. Da. Du behøver ikke se til Josef, jeg husker du fortalte meg det i går kveld. Og bronse på 500 og gull her på 1000, altså, det lover en Gaetan Bourget i kjempeform. Hadde jeg blitt 25 år etter hvert, har en gang løpt på 1.55,4, har årsbeste på 1.56,20, og han går da mot Andreas Erich, som ble nummer 9 på denne distansen i 1980. Det 7 kuldegrader, ser dere, luftfuktighet 86% relativt, og istemperaturen var det andre dere så. Erich, nummer 4 på denne distansen i Europamesterskapet, og han tok også en fjerdeplass. Og det betyr altså da at vi har to løpere som i form ute på isen her nå. Og Bourget har fått de fleste tipsene i dag når det gjelder tips om gullmedalje. Kanada på ryggen. Stiller i ytre bane. Bourget. Han i ferd med å bli lekenes store mannlige skøyteløper. Dere henger på dette løpet, klar. Og der er Bourget av gårde i ytre, og Andreas Erich av gårde i indre. Dette kommer til å bli et hardt løp, og det blir et spennende løp om Bourget holder helt ut. Han åpner knallhardt der borte, går fra en såpass rask mann som Erich, og kommer ut på oppløpsside i ytre med klar ledelse. Her kommer til å få en sterk passeringstid, kanskje i underkant av 25. Sklir han frem. Ja, da på 24,5. Det 2 tiendeler hurtigere enn Klebnikov åpnet. Og han leder altså stadig med en 58,83. Og så må Erich vike. Bourget går beinhardt der borte. Erich tappte ikke så mye podde. Det altså mannen som kommer fra ytre bane som har forkjørsrett. Og så jager han nå gjennom indre. Nydelig løp til nå av Bourget. Har holdt snøkantene fint. Myk og fin i skjæret. Kjapp i takten. Teknisk fint løp, passerer der på 53,6. Og det 28,29,1 i rundetid, og det nøyaktig sekundet foran Klebnikov. Men så spørs det da, Bourget holder foreløpig, sklir skjærene godt ut, hadde kanskje et par bittesmå bomtak her i denne innersvingen, ytre går i midlertid bra, han ikke sliten enda, jo han dødssliten selvfølgelig, men det fungerer fortsatt. Begynner å få bittesmå problemer der nå. Erich 20 meter etter. Det ser nærmere ut på skjermen. Siste passering for Bourget på 1.24,7. 31,1 i rundetid. Det samme hadde Klebnikov. Og Bourget ligger stadig i nøyaktig sekunder foran. Men nå begynner det å røyne på der borte. Nå røyner det på for Bourget. Og bakfra kommer Erich og tar inn på ham. Jeg tror ikke Erich kan ta ham igjen. Men Bourget sliter nå tappet for en ny gullmedalje. Holder svingen igjennom. Men får ikke noe fart ut av frasparket. Dødssliten inn mot mål. Ikke stivnet. Greier å holde seg bakpå. Og vi husker Klebnikov på 1.58,83. Det går. Bourget kommer inn foran. 1.58,36. Og nå får dere sett dagens glaste mann. Gaetan Bourget til topps også på 1500 meter foreløpig. Og Andreas Erich inn på femteplass. Han glad, og det har han grunn til. Endelig det begynt å klaffe for Gaetan Bourget. Og Erich fremme og gratulerer. Se på denne fighteren. En utrolig innsats her på siste runden. Han var så sliten. Han greide å holde seg myk. Han greide å holde på teknikken sin. Og han greide å komme seg til mål foran Klebnikov. Ja, ja, det var et stort løp det. Nå skal vi se på neste mann da, om han i stand til å gjøre et stort løp. For her kommer nemlig Bjørn Nyland. Hvem ligger nå på sjetteplass, Jorseth? Vi får jo stille forventningene forholdsvis lavt. Det Hilbert van der Døym med 1.59,77.
Og dermed ble altså med dette løpet, så ble Hans van Helden presset ut av bronseplassen. Ellers kunne det vært morsomt. Der! Kommer de av gårde. Bjørn Nyland Indre. Ikke så lynende kjapp på første langsiden. Og han går mot Werner Jäger fra Østerrike, som vi vel heller ikke regner med skal være noe særlig god. Han kom riktig nok på en tiendeplass i Europamesterskapet, og en åttendeplass på 5000 her nede. Men vi får vel være fornøyd om vi får Bjørn som eneste nordmann under to minutter. Og det vel den av dem som har beholdt formen best. 25-6. Ja, det altså et halvt sekund dårligere enn Engelstad i åpning. Ja, har vi noen mulighet til å sammenligne med Van der Duim? Han gikk motsatt serien, og det gikk vel et jevnt løp? Vi gikk et jevnt løp, og vi hadde samme åpning som Engelstad. Ok. Og der ligger altså sjetteplassen på 1.59,77. Så kommer Bjørn Nyland ut til ny passering da. Og har gått fra sin makker Nove. Passerer på 56 blank, det er det svakeste laget. Ja, det er 30,4 i rundetid, og der er han 1,1 etter Van der Duim. Og så skal vi da se om Bjørn kan få noe nytte av ryggen til Werner Jäger der borte. Jäger har nesten samme marsfart som Bjørn nå, så fikk nå Bjørn opp tempo noe. Går fint inn i svingen der på denne tredje runden, hvor man virkelig begynner å kjenne at melkesyren samler seg. Litt ustøv i utgangen av svingen. Kan tyde på at stivheten er begynt å gjøre seg gjeldende. Er litt stiv i pratsparket, ja. Kan se det der. Får ikke til å fungere så godt. 1.27,8. Nei, det er 31,8 i rundetid. Og han er halvannen sekund etter Van der Duim. Og hadde helt klare problemer der i innersving Bjørn Nyland. Og så må han passe seg, for nå kommer Werner Jäger bakfra og går bedre i øyeblikket. Bjørn er begynt å bli stiv i det han skal gå inn i ytre. Prøver han å slå opp tempoet litt og holde følge med Werner Jäger, men greier ikke. Det blir Werner Jäger som kommer mot mål først, og han går fra Bjørn Nyland inn mot mål. Og dette var vel da kanskje den største norske skuffelsen i dag. 2-0-1, 0-3 og 13. plass på Jäger, og 2-0-2, 0-5 og 16. plass på Bjørn Nyland. Og da er det helt klart at vi er uten poeng på 1500 meter, der vi hadde håpet at det skulle bli medalje. Vel, vel, vel. Skal vi høre om det går bedre i langrennsbordet da, over dit opp. Boucher 1, Klepnikov 2 en we schrijven de 1500 meter. Bokjev 3, Van Helden 4, Erich 5, 6 is Hilbert van der Duim. Dan Sascherin met Schalei, Hofman, Engelstad, Vergeer, Thomas, Jäger, Magnussen, Falk Larsen. Dat is de verrukkelijke 15. Al hier in Sarajevo. En dit is Michael Hatschief namens Oostenrijk rijdend tegen Klaas Bengtsson uit Zweden. En die schaatsen die u zag, die kostte 950 gulden. En niettemin kun je daar vals op starten. Hatschief komt uit Innsbruck en traint altijd op die baan daar. Pieter Muller was zijn eerste trainer. En is een van de gypsies waar Egbert het straks over had. Dit zijn normaal gesproken natuurlijk geen mannen die het klassement op zijn kop kunnen zetten. Rekent u daar bepaald niet op. En hoe vaak hebben we de constatering al niet gemaakt dat de schaatslanden, als het om allround schaatsen gaat, Noorwegen en Nederland, het hier op de Olympische Spelen niet aankunnen. 25-7 inmiddels de opening voor Bengtsson. En dan kunnen we alleen maar constateren dat de Noren in ieder geval nog genoeg kunnen vinden in allerlei andere takken van sport die hier op de Olympische Winterspelen worden gehouden en daar wel medailles halen. Die kansen hebben wij Nederlanders niet. Ons resteert alleen nog zaterdag de 10 kilometer met daarop, Egbert van het Oever heeft het al aangeduid in de studio, in ieder geval onze enige echte afstandsspecialist van dit moment, Robert Funderink. En daar moet het dan maar van komen zaterdag. 56-1 voor Bengtsson. Een tijd die zich verhoudt tot de tussentijden uit de vorige rit, Nyland Jäger.
Bengtson op 1100 meter. 1,27, 1,28 zelfs. Dat mag niet. 1,2808 om 1,2886. Grote verdienste van Bengtson op deze Olympische Spelen is dat hij lief is voor Björk Eva Jensen. Daar komt Hatsief nog binnen doorpiepen. En eindigen de heren in de 2-0-2. Goed voor 16 en 18. Met Bengtson. Op 2-0-2-0-4 en 2-0-2-0-6. Staat daar voor Michael Hatsief. We gaan naar misschien wel de laatste rit die we u live brengen. Als de heren opschieten. Want het skiën komt eraan. En dat willen we zeker niet missen. Want dat is natuurlijk een spektakelstuk van de eerste orde wat zich op het ogenblik daar boven Sarajevo op die twee bergen gaat afspelen. Dat moet iets prachtigs worden. Afdaling altijd al een hoogtepunt geweest. En Herman Kuiphoff en Evert ten Apel zitten al popelend klaar. Wij kijken nog één ritje af, denk ik, naar Junel en Nitile. En deze heren, die zijn goed voor aantrekkelijke posities op een allround kampioenschap. Nitile schaatste een voortreffelijke 5 kilometer. Die hij net niet in een medaille kon omzetten. Hij is in de vorm van zijn leven. Heeft zich wezenloos getraind op de baan in Insel. En zal ook op de 10 kilometer nog mee gaan spelen. Of hij op die 1500 meter kan, weet ik niet. We weten het zo. Zo, een mooi trage Scandinavische start. Nou, in ieder geval, die Nitile reed de 1500 meter in Larvik heel goed. Werd toen zesde op die afstand. En is inderdaad met een uiterst opmerkelijk seizoen bezig. Deze 27-jarige Finn, die al jaren meedoet in het internationale schaatsen. Altijd een beetje in de periferie daarvan heeft meegedaan, in de achterhoede. En dit jaar ineens verbaasd met verbluffende tijden op alle afstanden. En verbluffende klasseringen op de internationale toernooien ook. 26-1 is zijn opening. Nou, dat is bepaald niet verbluffend. Nitile is trouwens al aan zijn derde Olympische Spelen bezig. Jan Junel is zijn tegenstander. 700 meter gaat in 56-7 en 56-8. Dat zijn geen juichtijden. Hierna zullen we nog één ritje meenemen. We hebben wat instructies uit Hilversum ontvangen. Dat wordt dan een rit met nostalgisch genoegen, kan ik u meedelen. Want Colin Coates zal dan ook live het Nederlandse scherm betreden. Na de 5 kilometer heeft hij nog even wat oefening nodig om de zenuwen af te reageren voor de 10 kilometer. Nitile is Junel kwijt. En rijdt toch mooi door. En zijn tijd zal zijn 2:00:01. Waarmee nog eens een keer bewezen wordt dat zijn finish sterk is, net als op de 5 kilometer. Een achtste plaats voor hem nu. En hij is natuurlijk behoorlijk sneller, bijvoorbeeld dan een man als Schalei, om maar eens wat te noemen. Ja, ik wou het niet zeggen. Nee, maar de waarheid dient toch gezegd te worden, denk ik. Hier is de stand van zaken op dit moment. Boucher aan de leiding, Klepnikov op de zilveren plaats. Bokjev, de Rus op het brons. Dan van Helden, prima. Eri, Van der Duim, Chacherin, Nitile op de achtste plaats nu. Schalei daarachter, negende. En de Oost-Duitser André Hofman op een voorlopig tiende plaats. Dit is Eric Henriksen. Een groot enfant terrible van de Amerikaanse ploeg.
Ik meen dat ik al bij de 500 meter heb gezegd dat hij de enige schaatsrijder ter wereld is die door een zeer professionele rock'n'roll band gesponsord wordt. Dat is Rio Speedwagon. Dat is mooie herriemuziek en die band sponsort Henriksen met zeer veel geld. Hij heeft ook, als hij niet Olympisch deelneemt, heeft hij een pak aan waarop dat allemaal prachtig beschreven staat. En Henriksen rijdt tegen de grootste gypsy aller tijden in de schaatswereld. Dat kan niet anders. Nog tot diep in het jaar 2000 zal hij aan de Olympische Spelen meedoen. Colin Coates. Colin die voor vandaag voor Hart Groen heeft gekozen. 37 jaar uit Melbourne. Maar je kan er net zo goed bij zeggen. Uit Amerika, Nederland, Noorwegen, Denemarken. En Coates krijgt hier die valse start op zijn konto. Dat is onze landgenoot Mulder die de stokjes omhoog mag houden. Om aan te tonen welke baan, in welke baan de valse start werd veroorzaakt. Kijk eens hoe makkelijk je met die punt al door het ijs ging deur. Vergeet een mooie tijd van Colin, maar kijk naar Henriksen. Ik weet één ding zeker van Coates, hij heeft het wereldrecord in pyjama rijden op de baan van Insel in 2.07.05. En dat leverde hem toen 284 mark op. Henriksen naar de 300 meter lijn. 25.4 is goed, is echt een respectabele opening en die, ja, hij moet ook een beetje gaan rijden. Want natuurlijk heeft Henriksen hier niks goed gedaan. En hoor eens aan het publiek. Coates blijft waar ook ter wereld favoriet van het schaatspubliek. Nee, die Henriksen heeft inderdaad weinig goed gedaan. Want hij was toch één van de mensen die op grond van tijd in het voorseizoen gereden tot de favorieten op de kilometer behoorden. Maar kwam daarop niet verder dan een 11e positie. En dat was een tegenvaller. En nu 55-3. Dat is heel behoorlijk. Een tijd die ongeveer gelijk ligt aan die van Hilbert van der Duim. Maar nu zal de lange Amerikaan wel wat moeten gaan toegeven. U ziet dat Gauke Nijhol trouwens coach Colin Coates bijstaat. Ja, daar gaan we dan. Met Henriksen nog altijd op voorsprong. En met een doorkomsttijd van 1.27.5. En u weet dat je in de 1.26 moet zitten om goed te zijn. Want in deze volle ronde liet hij een seconde liggen ten opzichte van Hilbert van der Duim. En zo kan de Amerikaan terug naar Illinois. En kan hij nagaan denken over het feit dat hij zichzelf in de New York Times profileerde als misschien wel een nieuwe Eric Heiden. Maar dat is een hele vrede droom voor hem geweest, want daar komt niets van uit. Daar heeft hij veel te weinig klasse voor. We gaan naar de finish toe. Eric Henriksen zet neer 2-0-2-2. En dat is goed voor een 20e plaats. En hier is Colin in 2-0-8-13. Goed voor een 24e plaats. Jan, neem je het over? Binnen dat schaatsenrijderswereldje. Het is de 14e rit. U krijgt... I 14e paar. Andreas Dietl, DDR indre bane. Brian Carbis, Storbritannia. Dit er det siste av de, skal vi si, alvorlige parene. Det er vel få som senere i 1500-meteren i dag har noen reelle sjanser til å endre på rekkefølgen blant de seks beste, og den er fortsatt denne. Boucher, Kanada, leder med 1.58.36 foran Klebnikov, Sovjet 1.58.83. På tredjeplass Botchev, Sovjet 1.58.89. Så følger da Hans Han Helden på fjerde, Andreas Erik på femte og Hilbert van der Duim på sjette. Og en bra åpning her av Dietl på 25.1. Og det var samme åpning som Hilbert van der Duim, som vi altså nevnte lå på sjetteplass med 1.59.77. Dietl er jo da en av de gamle gode østtyskerne da, som har den generelle svakhet at de løper langsomt når de begynner å nærme seg slutten. Tar ut mye krefter til å begynne med og håper alltid at det holder, og det gjør det i de aller fleste tilfeller ikke. 55 blank her. Det ble 29.9 i rundetid, og da er han et tiendel etter Hilbert van der Duim.
Han går altså mot engelskmannen Brian Carbis, som ble nummer 41 på 5000 meter, og dermed er vel alt sagt om han, når jeg samtidig sier at han ligger over svingen etter. Så kommer det dit til ny passering. Skal vi se om han kan gjøre noe her som berettiger ham om en plass blant de seks beste, 1.26.4. Han har 31.4, det samme som Van der Døyen på den runden, og følgelig ligger han stadig et tiendel etter. Og har altså da en reell mulighet til å komme inn på en poengplass. 1.59.77 må han da i tilfelle tangere eller slå. 1.59.77 som er Hilbert van der Døyens tid på sjetteplass. Og så tar Erich, tar Dietl ut det aller siste han har inn mot mål nå. Han greier å holde ganske godt på denne distansen, og det blir en bra tid. Han er inne på sjetteplass. 1.59.73, 400-dele foran Hilbert van der Døyen. Og DDR tar nok et poeng på skøyter, og er bedre på herresiden på skøyter enn Norge er hittil i de olympiske leker. Akkurat nå smalt startskuddet for 18. par på 1500 meter. Det er Jung Ha Lee fra Korea og Hans-Jørg Baltes fra Vest-Tyskland som går, og det skal de stort sett få lov å gjøre i fred. Det har ikke skjedd noe her fra 15., 16. og 17. par utover. De har ikke vært under 2.03 på 1500 meter en eneste mann. Og der er vi altså kommet så langt i løpet at det bare gjenstår dette paret og to par til. Vi har vel fordelt medaljer og poeng. Og vi må altså da registrere at det ble ingen norske poeng i dag. Det vi trodde skulle bli en lykkens dag, det viste seg altså å bli den helt store katastrofen. Faktisk like stor som 5000 meter. Det ser altså ikke ut som de norske skøyteløperne har funnet formen tilbake. Og det fører oss igjen til at skøyteløpene her nede, før siste distanse, 10.000 meter, har vi en eneste medalje. Ingen poengklass i tillegg. Det er altså bronsen til Kai-Arne Engelstad vi snakker om. Og det kvalifiserer de olympiske vinterleker for skøytenes del her i Sarajevo til de dårligste olympiske leker gjennom alle tider for Norge på skøytesektoren. Vi har gått gjennom papirene her, og det er vel bare to leker tidligere som noglene kan måle seg med dette. Det er Cortina OL i 1956. Da fikk vi sølv ved Knut Johannesen på 10.000, fjerdeplass ved Sverre Haugli og sjetteplass ved Hjalmar Andersen. Og Alf Gjestvang tok bronse på 500 meter. Roald Aas tok en sjetteplass på 5.000. Det er den dårligste til nå, og det neste dårligste er fellesstartlekene i Lake Placid i 1932. Med sølv på 500 meter, med sølv på 10.000 meter, med femte og sjetteplass på 5.000 meter og sjetteplass på 10.000 meter. Og her kan vi altså da bare si at 10.000 meteren, det er det eneste som nå kan redde oss, men håpet er ikke stort. Skal vi notere disse tidene? Det er Le som vant på 2.02.45 og Baltes 2.02.68, henholdsvis 22. og 25. plass. Ja, det er triste greier, men det er altså ikke noe å gjøre ved. Vi har et intervju med Arne Lier, som vi regner med blir sendt i kveld, eller i morgenkveld, der han prøver å forklare litt grann av hva som har skjedd, men de skjønner egentlig ikke så mye, hverken løpere eller trenere. Men det får du da se på i sendingene våre i kveld. La oss kikke litt grann på rekkefølgen på løpet til nå. For det er vel en stund siden vi var innom her, og det kan vel hende vi har noen nye serier siden sist også. Vi er i alle fall i ferd med å få en Mr. Skøyte Olympia, nemlig Gaëtan Bourget, som i dag har tatt sin annen gullmedalje, og i tillegg til det har bronse på 500 meter. Han kommer jo ikke helt opp på Haydns nivå, men to gull og en bronse, det er jo pent når han bare starter på tre distanser. Og rekkefølgen er altså da denne. Ja, det er Bourget fra Kanada som leder, og vel er sikker vinner av dagens 1500 meter med 1.58.36. På sølvplassen ligger da Klebnikov fra Sovjet med 1.58.83. Og på bronseplassen ligger hans landsmann Botchev med 1.58.89. Så ligger da franskmannen, tidligere nederlenderen Hans van Helden, på fjerdeplass med 1.59.39. Nummer fem er Andreas Erik, DDR, 1.59.41.
6 Andreas Dietl, også fra DDR, 1.59,73. Og 7 Hilbert van der Døym, Nederland, 1.59,77. La meg bare si at mannen som starter her, Tibor Kopacz i indre bane, er jo identisk med den rumeneren som løp så godt i Europamesterskapet i Larvik, spesielt på 5000 meter, men han tok også en 8. plass på 1500 meter, så vi skal kanskje være litt opps her når vi allikevel er inne fra skøytearenaen. Han viste i midlertid sterk formsvikt på 5000 i disse lekene, der han kom inn på en 19. plass bare. Andreas Lemke er heller ingen stor løper. Kopacz åpner på 25.7. Vi skal bare skjele til tidene der, for vi vil gjerne vite hvor vi har greid å få nordmennene henne om tider. Ja, vi tar med at Sjasjerin fra Sovjet ligger på 8. plass med 1.59,81. 9 er Petri Nikkila fra Finland på 2.00.01. Det var altså 8 mann under 2 minutter. Og på 10. Fritz Skalei i Nederland 2.00.14. Så har vi da Kai Arne Engelstad som beste nordmann på 12. plass, en del 12. plass, på 2.00.59. Vi har Falk Larsen på 17. med 2.01.65, og Bjørn Nyland på 19. med 2.02.05. Og hvis Kopacz forter seg litt, så kan det vel kanskje hende at han kan være med å true plassen til Bjørn Nyland. Men den var ikke så skremmende at de gjorde noe den passeringstiden, og han fader nok mer av nå. Så vi skal kikke på ham når han kommer til siste passering. Det ringer altså. Det er nest siste par vi er. Og Kopacz passerer på 1.28.6. Der passerte Nyland på 1.27.8, altså 8 tiendeler bedre. Men Nyland var stiv. Kopacz går brukbart. Skal vi se. 2.02.05 har Bjørn Nyland. Det er ikke noe stort spenningsmoment dette her. Det må vi jo være klar over. Andreas Lemke kommer også på i svingen der nå, men Kopacz kommer til å vinne dette for oss ut greit. Og han kommer nok over 2.03, ja. For det går tungt unna mot slutten her. Ja, han kom inn etter Nyland, 2.02.38, mens Nyland altså hadde 2.02.05, og Lemke 2.03.13, 22. og 27. plass. Du har modet deg på morgenen i dag med å sette opp en medaljestatistikk, du har jo sett totalt for skøyter. Ja, totalt for skøyter så har da DDR 10 medaljer, 4 i gull, 4 i sølv, 2 i bronse. Og alle 4 gullmedaljene, alle 4 sølvmedaljene og den ene i bronse er vunnet i kvinnenes løp. Det var jo den ene som Sjøfis fikk på 5000 meter, den ene bronsemedaljen, som kommer i tillegg. Sovjetunionen har 8 medaljer. 1 i gull, 3 i sølv, 4 i bronse. Gullmedaljen kom jo i herrenes 500 meter. Så har vi da Kanada med 3 medaljer, hvorav 2 i gull og 1 i bronse. Alle 3 medaljene vunnet av Boucher. Så kommer da svenskene på 4. plass med en gullmedalje som Thomas Gustafsson fikk på 5000 meter. Vi har Japan med en sølvmedalje som ble vunnet i herrenes 500 meter. Og vi har Norge med en bronsemedalje, vunnet av Kai Arne Engelstad på 1000 meter. Og så skal da denne dagen avsluttes snart fra skøytearenaen, i og med at Wei Li og Mark Mitchell, henholdsvis Kina og USA, nå gjør seg klar i det 20. og siste paret. Da er det ikke stort mer vi kan bidra med her, annet enn vårt fortsatt gode humør, som var så løsluppent i morgentimen i dag, og som viste seg å være alldeles uberettiget. Men nå kan det nok hende at det er enkelte her nede som er glad for at det ikke blir flere norske gullmedaljer. Det har nemlig vært et veddemål ute, hvor opp til flere kjente norske radio- og fjernsynskommentatorer har lovet å spasere hjem fra Sarajevo, dersom Norge tar så mye som 4 gullmedaljer. Så hvis man da vil merke en noe reservert entusiasme fra herr Jorseth, om det skulle bli gull på 10.000 meter på lørdag, så vil dere altså da forstå bakgrunnen for det hele. Ja, jeg skal gjerne gå ut og kjøpe et Europakart og spasere hjemover hvis vi skulle få gull på den 10.000 meter. Det blir jo litt langt, det gjør jo det, men... Vi får spasere frem og tilbake i midtgangen på flyet i stedet. Vi trenger her på VM i Göteborg. Ja, spøk til side. En slags galgenhumor som råder her nede i Sarajevo nå, som dere forstår. Wei Li og Mark Mitchell på vei mot mål, og Mark Mitchell har kortest vei igjen. Når han kommer til mål nå, så er det altså da
to runder tilbake. Og noe stort løp gjør vel ikke denne amerikaneren heller. Passerer på 57,4. Han er 21. mann på 5000 meter. Det er det eneste løpet han har gått her nede tidligere. Han har en personlig rekord på 1,58,84. Og som dere hører, så er den store amerikanske kontingenten alltid villig til å støtte opp med heiarop når deres er ute og løper. Og det er faktisk en ekte forventning og begeistring som ligger i luften hver gang en amerikaner tar et skøyteskjær her nede. Akkurat som det er her i boksen når nordmennene gjør sine forsøk. Men nå går det langsomt med Mitchell. Han passerer på 1,34. Ja, jeg kan jo nevne for ordens skyld at det er 2,6 etter Bjørn Nyland. Og siste par på 1500 meter, den åttende skøytedistansen, er altså på vei mot mål, og dermed er det over og ut her nedefra i denne sammenheng. Vi kommer da tilbake på 10 000 meter med nytt strålende galgenhumør og nye forhåpninger. Og så skjer jo da forhåpentligvis morsomme ting andre steder under disse olympiske leker, der vi nordmenn er mere med. 2,04, 26 og 33. plass. Og Li inn på 2,08, 38